En NFT er egentlig et unikt digitalt objekt. Og det kan, og det objektet kan bli representert av mange forskjellige ting. Så hvis du sier da, men hovedpoenget her er at en NFT er alltid unik, og den kan aldri byttes mot en annen NFT en til en, fordi de er alle sammen unike. Så hvis du da ser for deg to kunstverk, så har de jo, altså det som gjør kunstverk unik, det er jo noe data inni der, det blir tegnet på en spesiell måte, og så blir det registrert på en blokkjede. De er aldri unike, de er aldri like på en måte. Mm. Men hvis du ser for deg da to norske kroner, to dollar, ikke sant? Hvis jeg gir deg en dollar, og du gir meg en dollar tilbake, så er det liksom 99,9999%. Det har ingenting å si hvordan dollar du har, hvis ikke du har sånn gulldollar eller noe sånt. Mm. Men da er den gulldollaren vil jo være en NFT, egentlig. Ikke sant? Hele ja. Hovedpoenget her er at en NFT er et unikt objekt som ikke kan byttes en til en med andre objekter. Og så blir det registrert på en blokkjede som er desentralisert, som vil da si at hvem som helst kan se den her. Men eierskapet blir kun eid av en person som da kan overføre den til andre eller bruke den NFT-en da i diverse produkter eller diverse opplevelser eller spill eller hva det måtte være. Du kan tenke seg for deg at du er en av dem som, la oss si, nå vet vi begge to er glad i Daft Punk. Så vi kan da si at hvis Daft Punk hadde utstedet en NFT eller 10 NFT-er fra sitt album da, så hadde du kjøpt den. Men den har jo ikke noe utility, den kan ikke brukes til noe, men du vet at du eier den. Mm. Men det som er greia her er jo at du har da alltid en connection med Daft Punk, eller den som er utstedet av det, og så er jo ideen her at Daft Punk da, eller hvem som helst for den saks skyld, kan gi det her en utility en gang i fremtiden. Og la oss si det sånn at da kanskje de sier at alle dem som eier vår NFT får komme på en tidlig visning, eller hva det måtte være. Mm. Det bygger jo opp verdien som det som en fan-token. Så det er et eierskap, et digitalt eierskap på en måte på, som beviser at du har kjøpt det her, som du kan da trade videre til andre, egentlig, og det gir også verdi. Mm. Og da er det, sånn, det sky's the limit, ikke sant? For da er det bare hvor stor etterspørsel blir det til det knappe gode, da? Ja, ikke sant? Og det er jo... Og jeg tenker at NFT liksom er et paradigmeskifte i forhold til lagring av data. Det er et nytt medium, en ny måte å overføre kulturell verdi på. Mm. Derfor også har du folk som selger bilder av Dogecoins eller, altså, og andre liksom internett-memes da, som de kan selge for masse penger. Og hvorfor er det folk som, hvorfor kjøper folk det her da? Fordi det har jo kanskje ikke, hvis vi da kun går på kunst, folk kjøper det fordi at de gir en direkte connection til den som de har kjøpt det, og fordi at du kan vise det til andre fordi at du har det i din wallet. Mm. Så hvis de går inn på din wallet, så kan de se at det her eier du, og det blir igjen på en måte forbundet med din pseudonymous eller din pseudonymous identitet på nettet, eller hvis du har lyst til å identifisere deg selv. Mm. Så hvis du har Wolfgang V liksom, på Ethereum, da, så vil du ha en wallet med masse NFTs, og så hvis jeg går inn der, så ser jeg, oi, shit, han eier faktisk en NFT av Daft Punk, av Prodigy, av kanskje Magnus Carlsen sin autograf, altså alle de tingene her er din identitet. Mm. Og det gir deg også verdi. Og det vil også si at du kan alltid bevise det uansett en gang i fremtiden. Så jeg synes for meg er det bare sånn, the sky is the limit, ikke bare på kunst, men på alt.